I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan videresende en chatmelding i Teams. Smart når du ønsker å dele informasjon med andre i bedriften på en enkel måte. Så ikke gå glipp av dette tipset, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du bruker videresend-funksjonen i Teams. Den lar deg, du gjettet riktig, videresende en eller flere meldinger til en eller flere mottakere i Teams. Det er smart når du har fått informasjon i en Teams-kanal eller i en chat som du gjerne vil videreformidle eller dele med andre i bedriften. Du skal også få se hvordan du kan markere og videresende flere meldinger samtidig. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan starte opp med å åpne opp Teams slik som dette. Her kan du finne frem en melding som du vil videresende til noen andre i bedriften. Jeg har valgt ut denne meldingen fra Carl Jørgen, som jeg gjerne vil videresende slik at vi kan oppdatere nettsiden vår med den nye sertifiseringen hans. Men før vi videresender meldinger, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan begynne med å klikke her på de 3 prikkene som dukker opp på høyre siden når du fører muspekeren over meldingen. Deretter finner du videresend nesten øverst på menyvinduet, slik som dette. Nå er du nesten klar. Alt du trenger å gjøre nå er å fylle inn hvem som skal være mottaker av meldingen. Her skriver jeg inn Chin, som er vår nettsidekonsulent. Avslutt med videresend-knappen her nede til høyre når du er klar. Inne i chatvinduet til Chin ligger meldingen jeg videresendte. Ja, hun har til og med sett meldingen og gitt meg tommel opp. Supert, da vet jeg at nettsiden blir oppdatert. Tøft, ikke sant? Ønsker du å sende flere meldinger samtidig, så er det nesten like enkelt. Klikk først på de 3 prikkene som du gjorde tidligere. Deretter velger du den lille pilen til høyre på videresendvalget, slik som dette. Nå klikker du på alternativet med flere meldinger. Da gjenstår det bare å hake ut hvilke meldinger du vil videresende. Her velger jeg begge bildene, slik som dette. Når du er klar, klikker du her på neste. Legg inn hvem du ønsker skal motta meldingen din på samme måte som du gjorde tidligere. Avslutt med å klikke på videresend, så sender du begge meldingene av gårde. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.